Det kanskje viktigste som vi må få bedre kontroll på hvis vi skal ha en bærekraftig utvikling, det er miljø og klima. Og da er det først og fremst de rike landene som forurenser absolutt mest, som må slippe ut mindre CO2. Og da må vi se på flere forskjellige ting. Altså forbrukere som er deg og meg. Vi kan leve mer bærekraftig ved å gjøre noen egentlig ganske enkle ting. Vi kan f.eks. ta kollektivtransport, eller enda bedre, sykle til jobb og skole. Vi kan f.eks. ikke kjøpe for mye mat, altså at vi skriver handleliste og ikke kjøper mer enn det vi trenger. For hvis vi kjøper mer enn det vi trenger, så må vi kaste mat, og det er i hvert fall ikke bærekraftig. For vi må prøve å spise all den maten vi har. Og så er det sånn at når vi skal kjøpe mat, så er det noe mat som er mer bærekraftig enn annen mat. For eksempel så er grønnsaker og frukt mer bærekraftig enn kjøtt. Så fins det kjøttprodukter som er mer bærekraftig enn andre. For eksempel kylling og fisk og gris også. Det er mer bærekraftig enn okse og lam, for eksempel. Og så er det lurt å lage mat selv, ikke kjøpe takeaway, for da blir det veldig mye søppel. Så er også den maten som vi lager selv, veldig ofte sunnere enn den meste av takeaway. Noe takeaway er bra, men det meste av takeaway er ikke bra. For kroppen eller miljøet. Det som er viktig hvis man har igjen rester av mat som er blitt dårlig, du kan ikke spise det. Da er det veldig viktig at vi kaster det i våtorganisk avfall, eller matavfall. For da kan det tas med til Lindum. Og så kan Lindum faktisk lage noe som heter biodiesel av det. Og så kan bussene i Drammen kjøre på ren diesel, som er mye bedre for miljøet enn vanlig diesel som man lager av fra olje. Så er det noe som også er veldig viktig. Det er at vi ikke må kjøpe for mange klær, men heller kjøpe kvalitetsklær. Og hvis jeg f.eks. får revet i stykker den skjortelomma her, så kan jeg sy selv, reparere klærne selv, eller du kan bruke en skredder. Istedenfor å kjøpe nye klær. For når man produserer klær, så henter man kanskje bomull fra Kina, og så får man tråd fra Afrika, og så får man farge fra Europa, og så lager man T-skjorta i India. Så da er det brukt masse CO2. Man slipper ut masse CO2 når man får alle de varene sammen. Og så skal den T-skjorta reise fra India og til Norge. Da bruker de masse CO2, slipper ut masse CO2. Og så kjøper du den, veldig billig. Kanskje du ikke gidder å reparere, en T-skjorte koster 99 kroner. Men det er mye bedre for miljøet hvis du reparerer, kjøper klær som er bra, som ikke blir ødelagt. Og så er det én ting som er veldig bra. Det er å kjøpe brukte klær. Det som er med alle disse tinga her, som listes opp her nå, det er det at det er ikke bare bra for miljøet, men det er veldig bra for økonomi. Så ofte er det som er bra for miljøet, bra for lommeboka. Nå har jeg snakka om hvordan du og jeg kan bidra til at miljøet blir litt bedre. Ikke sant? Når vi bruker strøm, så er det ikke det samme hvor den strømmen kommer fra. Så vi må legge opp, eller myndighetene må legge opp til, industrien må legge opp til at man bruker mer fornybare energikilder. Hva er det? Det vet dere fra før. Altså vannkraft. Det er Norge veldig god på, har vært det lenge. Vindkraft. Det er litt sånn blanda, fordi mange mener at man ødelegger naturen. Fordi de er store og det skaper bråk. De kan kanskje drepe fugler òg.
Og så er det solkraft, som det kommer mer og mer av. Man kan for eksempel ta solcellepanel på hele taket på huset sitt, og så får man på en måte gratis strøm. Det koster for solcelletak selvfølgelig, men etter hvert så blir det gratis. Det som ikke er fornybare energikilder, det brukes fortsatt veldig mye. Brenner man kull, så lager det masse CO2. Det som også mange land fortsatt bruker, de brenner olje for å få strøm. En siste ting som er litt sånn, det kunne vært løsninga på miljøproblemene. Atomkraft. Atomkraft fungerer på samme måte som kull og olje, med at det blir varmt. Og så er det vanndamp som varmes opp, og så kommer det damp inn i en noe som heter en turbin som går rundt, og da blir det energi. Det slipper bare ut vanndamp, men et biprodukt, altså noe annet som kommer ut fra atomkraftverk, det er atomavfall, radioaktivt avfall. Det er veldig farlig for mennesker og dyr, naturen. Man kan få kreft og andre sykdommer av det. Man kan dø. Så det er veldig viktig at det behandles på en god måte. Hvis man har atomkraftverk, så kan man også utvikle atombomber. Det er ikke bærekraftig. For det ødelegger så mye at det kan ødelegge hele verden hvis man begynner å smelle en del atombomber. For at vi skal bruke mindre og mindre ikke-fornybare energikilder, så er det veldig viktig at man forsker videre på fornybare energikilder. Hvordan kan vi få mer strøm ut av f.eks. solcellepaneler? Bruke solkraften bedre. Hvordan kan vindkraft bli bedre? Hvordan kan vannkraft bli bedre? Og bedre batteriteknologi også viktig. Og så er det sånn at kanskje i framtida så har vi funnet helt nye energikilder som også er miljøvennlige. Så forskning på energikilder er veldig viktig. Alle mennesker på jorda bruker energi. Så er det sånn at heldigvis så blir mennesket stort sett, selv om vi ser klimaendringene gjør at folk får det litt verre igjen, men folk får det stort sett bedre. Og da bruker man litt mer energi også. Da er det viktig at de energikildene mennesker bruker, er rene. For hvis alle de milliardene flere som det blir utover nå, kanskje det blir 1 milliard mer i 2050 eller mer, hvis alle de skal bruke energi fra kullkraftverk eller oljekraftverk, så får vi så mye CO2 i lufta at det blir så mye global oppvarming at det ikke går an å bo på en del steder på jorda. Så det er viktig at vi har rene energikilder.